Det är stor accept för att alla sorters människor ska behandlas likadant i Norge. Därför är man nog mer upptagna av att vara politiskt korrekta än i andra länder. Hej! Hej! Vad kan jag hjälpa dig med? Ska jag göra något en vanlig kaffe, tack. Ja, stor eller liten? Vad du sa för något? Liten? Står det å si liten til en fyr som er så liten? Jeg snakker om størrelsen på kaffen hans. Du, det går helt fint det, altså. Jeg skjønte hva du mente. Oh, jo, men det er ikke meningen at du skal komme inn her og bestille kaffe, og så skal noen drive og gjøre narr av deg, bare fordi du ikke er større enn det du er. Ærlig talt. Vil du betale cash eller kort? Du, nå må du gi dem å trakassere kunden vår. Her står en fyr som ikke er større enn en fingerbøl, så slenger du ordet kort opp i trynet på han. Du, jeg skjønte hva du mente. Det er vanlig å spørre om han skal betale cash eller med kort. Jo, men det er vanlig å behandle folk som kommer inn her med en viss respekt også. Du skal sagt slippe å betale for den kaffen der. Etter det du har vært utsatt for nå, så hadde det vært direkte smålig. Ok, tusen takk. Mm. Beklager igjen altså, at hun oppfører seg som en klovn. Ikke at det er noe gærent med sirkusansatte, altså. Jeg har full respekt for arbeidsplassen din. Dere gjør en kjempejobb, det skal du vite. Stå på.